Oss lærer oss mye med produktutvikling. Og her har vi en pysje med hasselnøtt. Den lå på ku og gris. Ganske grov. Og dette så kallet fermentert pysje. Her har vi sjokkpysje. Det pysje som far min begynte å lage. Han lagde med hest en gang i riktig gamle dager. Og så vi et marked da vi kom hjem at folk pratet stadig om denne der sjokkpysja. Da var ikke produksjonen så stor. Så sette produksjonen litt mer i system. Og begynte å sælge på butikk. Og etter det så hadde jeg egentlig bare beilet på seg. Så nå lagde vi 20 tonn i året. Og klarer egentlig ikke å dekke markedet. Det blir tomt et kvart år. Dette en salami med ost. Her bruker vi bufar fra Valdres, som en hard kuost, som blir gjerne fin i pysja. Det jo liksom dette som er babyen vår, da, at også få til å logge slik pysje som dette her. Logge såpass mange og ha den kvaliteten som oss klarer å holde på pysjene.